Elevinteraksjon. Dette er en forelesning av meg, Andrew Thomas, for Høgskolen i Østfold, fagdidaktikgruppa mi for PPU. Og jeg vil gjerne at de skal se på dette før torsdag den 21. mars, når dere skal presentere deres arbeidskrav. Liten påminnelse der. Ok, vi kommer til å snakke litt grann etter presentasjonene om ulike typer spørsmål. Se for deg, du er i praksis, og du blir besøkt av den skrekkelige, skremmende personen, fagansatte, som skal følge deg opp. Og i klassen din så hører du ingenting fra elevene dine. Og du begynner å bli nervøs, fordi du hører mer og mer av din egen stemme, og du prøver desperat å få elevene i tale. Men hvordan skal du gjøre det? Og enda viktigere, hvorfor skal du gjøre det? Vi skal se på tre forskjellige funksjoner til ulike typer spørsmål i dag, nemlig screening, som er litt mer proff, og formidles gjerne med spesialundervisning, kartlegging, som alle skal drive med, og din relasjon til elevene som person og som lærer. Den første er screening. Fordi noen svar til noen spørsmål er faktisk viser deg noen symptomer. De viser deg ikke bare faglig kunnskap som elevene har. De forteller deg hva slags person de er. Og når en profesjonell spesped-medarbeider prøver å finne ut hvorfor en elev har blitt oppfattet som spesiell, det vil si at de ikke har gått av vanlig undervisning, ordinær undervisning, så stiller de gjerne masse spørsmål. De spørsmålene er forskningsbaserte, og meningen er at de skal kunne forutsi hva slags problem vi kommer til å se hvis vi bare sitter og venter til alle symptomene viser seg. Det vil si at vi identifiserer hva slags diagnose eller hva slags tilstand eleven har. Men da må de være forskningsbaserte, og de må være gode symptomer. For eksempel når en elev er kanskje litt aggressiv, når de er veldig små, så kan hende de har problemer med følelsene sine. Men det kan også hende de har problemer med språket sitt, fordi når vi ikke klarer å kommunisere og forstå hva som folk sier til oss, så er det ikke alt, så blir vi gjerne aggressive. Jeg blir i hvert fall aggressiv når jeg ikke forstår ting. Så det kan hende det er, som sagt, følelser, det kan hende det er språk, det kan hende det er hørsel som er saken her. Og derfor er det egentlig proffe mennesker som trenger å stille de spørsmålene, og ikke bare vanlige lærere. Det eneste som lærere trenger å gjøre er å identifisere en situasjon når eleven ikke har gått av ordinær undervisning som de klarer å gjennomføre. Fordi hvis vi skulle diagnostisere alle urolige barn i klasserommet vårt med ADHD, så kommer vi til å overmedisinere et sosialt problem og gi barn kjemikalier som i stedet for oppdragelse. Fordi det er ikke alle urolige barn som har ADHD. ADHD er noe mer enn bare urolighet. Så vi vil ikke overdiagnostisere, vi ønsker ikke å gi bare medisiner til barn som egentlig trenger oppdragelse. Og derfor sender vi barn til screening, eller til å testes av en ekspert, for å finne ut hva som er saken her. Akkurat den typen screening, screening handler ofte om å screene hele befolkningen, sånn som for sånne ting som brystkreft og sånt, men vi kan ikke screene hele befolkningen for alle ting, fordi det blir alt for tidkrevende og kostnadene og dyrt, og litt for mye intervensjoner i barns hverdag. Og derfor driver vi ikke med screening som allmennlærere. Ok, kartlegging derimot gjør vi alle sammen, og det vi trenger ofte å vite om en elev egentlig har lært det var meningen de skulle lære seg. Så ønsker vi å bygge på den opplæringen. Når vi går videre, særlig i matte for eksempel, så er det ikke noe vits i å lære elevene lange gangeregninger før de egentlig kan gange tabellene sine.
Men ofte så er det bare sånn at vi trenger å vite om opplæringen var vellykket, fordi opplæringen er nødvendig. Det er meningen at eleven skal kunne dette her. Husk at det er viktig å huske at det ikke er alle rekkefølger som er nødvendige. Det vil si, det er mange som tror at elevene trenger å pugge vanvittig mange faktaspørsmål eller fakta før de klarer å diskutere, og det er selvfølgelig feil hvis du hører elever over lunsjbordet. Så diskuterer de ganske sammensatte politiske og filosofiske spørsmål uten at de egentlig vet for eksempel hvem som er egen statsminister og hvordan politikk funker. Men noen rekkefølger er riktige, og det er et poeng å vite om en elev har forstått eller ikke. Da kan du selvfølgelig stille spørsmålet, har dere forstått? Men da tester du ikke fag, du tester selvinsikt, og ofte så vet vi ikke hva vi ikke forstår når vi ikke forstår noe. Og vi tror vi har forstått noe, men det viser seg at vi ikke har forstått det. Og det er sånn som skjer når vi går fremover og gjør faglig utvikling. Og derfor er det ofte best å gi bare et enkelt fasitpreget faglig spørsmål. Og det setter ikke i gang samtale, det er bare liksom fasitpreget, altså liksom svarer ja eller nei. Men sånn vet du i hvert fall om de kan svare til spørsmålet eller ikke. Med andre ord, en helt annen type spørsmål enn det du trenger å gjøre hvis du ønsker å sette en samtale i gang. Den siste trenger du ofte å gjøre hvis du ønsker å ha en god relasjon. Screening og kartlegging kan egentlig gjøres av en robot ofte. Det handler i hvert fall ikke nødvendigvis og ikke så veldig mye om relasjoner. Men alle lærere har en relasjon til en elev, og det kan hende grunn til at de skjeller deg ut. For eksempel, er ikke noe med dem, det kan hende det er med deg. Hvis en elev bonder fordi du tråkker på tåa deres, er det ikke nødvendigvis de er syke, det er bare at du tråkker på tåa deres. Og da trenger du å stille spørsmål, var det noe gærent her? Hva er problemet? I stedet for å stille spørsmålet, hva er problemet med deg, så trenger du å stille spørsmålet, hva er problemet med oss, oss imellom? Og ofte er ikke du løsningen til en elevs problem, da må du ha motet og selvinsikten til å kunne vise dem til en annen. I mellomtida, hvis din interpersonale relasjon til eleven er dårlig, er også din faglige relasjon til eleven dårlig. Du kan ikke lære bort noe til en elev hvis de hele tiden bekymrer seg om at du hater dem eller at du kommer til å bli sint på dem. Det motsatte er ikke tilfelle. Selvfølgelig, hvis din relasjon til en elev er helt intim og bra og utrolig, at dere forstår hverandre utrolig godt, det betyr ikke nødvendigvis at du kommer til å bli en god lærer, men du trenger i hvert fall en minste kvantitum av gode relasjoner til elevene dine for å kunne være deres lærer. Med andre ord så er det mange forskjellige grunner til å få elever i samtale, og hvis du faktisk har blitt besøkt av en av oss i praksis, og dine elever ikke sa så vanvittig mye, så er det ikke nødvendigvis et enormt problem. Problemet er hvis du prøvde å få dem i samtale, hvis det var dialogundervisning, og du prøvde å få dem i samtale og det ikke funket. Det er et problem. Så du må tenke gjennom dine spørsmål, og still fasitpreget spørsmål hvis du ønsker å finne ut hvor mye elevene vet, eller så er det ikke noe vits i å stille den typen spørsmål. Og hvis du ønsker å få en samtale i gang, da må du stille et åpent spørsmål. Og hvis du ønsker å vise omsorg for dine elever, så er ikke fasitpreget spørsmål en god idé i det hele tatt. Hva skal du si? Og sånn har det. Du er en lærer. Du er også et menneske.